Øvre Jegersberg Vanndam har i mange år hatt lekkasjeproblemer som fører til dårlige forhold for badende turgåere. Nå skal dette gjøres noe med. Det er rehabilitering av en ny dam. Så i utgangspunktet så er det at vi skal bygge en helt ny dam på innersiden av den gamle. Og det som er viktig er jo at den gamle dammen blir stående, for det er jo sånn sett et kulturminne, en fin, god gammel konstruksjon. Kristiansand kommune har ved tre tidligere anledninger forsøkt å tette demningen. Denne gangen skal de gjøre skikkelig. Og så lenge det er i byens perler, så vil de få det tettet det. For de har prøvd å tette det før, og sånn delvis helt. Så nå gjør vi et skikkelig forsøk og setter en ny mur og med svellebånd og for å få det ordentlig tett. Trond Johansen i Kristiansand Parkvesen er positiv til samarbeidet de har med ingeniørvesenet på Jegerberg. Og sammen, for vi har felles interesser i området. De skal reparere demningen, og vi holder på med å utbedre turløypenettet i det området. Så samtidig som de er inne og reparerer demningen, så lager de også en turløype over demningen og videre opp til der vi slutter turløypa vår. Og da blir det også sånn at vi kan kjøre med løypemaskin til vinteren. Så sant det kommer snø. Går alt etter planen, vil Øvre Jegersberg Vanndam være åpen for alle badenymfer sommeren 2020.